Dere ute, så kom han I arresten. Ja, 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 men det dreier seg om Egon. At det enda verre. Ja, ja, men han har jo bare kvarter igjen, det var jo. Kan jeg stole på det? Du, vi nødt til å ha tak I en helikopter, og du den eneste jeg vet om som kan fly ut helikopter. Jeg? Ja, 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 det I hvert fall sagt selv. Ja, det, ja vel, ja, ja, men ja, altså, jeg mente, det, jeg kan vel det, bare til husbruk. Ja, ja, det greier ikke lenger, det bare snakk om en liten sviptur, dette her, skjønner du. Ja, men nå det at jeg har solgt mitt helikopter, altså. Og så en annen ting, at jeg har jo spiseveis nå, så jeg spiser. Jeg har ett prinsipp. Jeg flyr aldri med mat I munnen. Ja, ja, men det tygg ut nå da, så tar vi en av de som tog bort på plassen her. En av de? Ja. Du gæren? Det luftambulanse, det brukes bare I nødtilfelle. Hva det livet må gjøre? Ja, men det det du gjør jo. Det vi Egons liv, det jo sånn, så skynd deg nå, Harry, så jeg ser på særla på. Det som andre testamentet mitt. Ta en bil! Sånn. Du må fikse tenninga, Benny. Det ikke noen nøkler der. Jeg slapp av du, da. Denne her like lett å fikse som en folkvogn. Her tyggegummi. Det godt for trøkk I øra. Ok, gutter. Smoking ikke tillatt. Fest setebeltene. Nå tar vi av!